Sammen. Mitt navn er Vilma, og dette er... Skal vi introdusere henne? Han er et ski. Dette her er Albert Aaberg. Dere har vel med Spartan hørt om han. I dag skal jeg og Albert, vi skal snakke om hans bøker. Og faktisk den første boka Albert Aaberg var med i, var God natt, Albert Aaberg. Den kom ut i 1972. Det begynner å bli litt gammel, ja. Men... jeg har jo lovet Albert at han skal få lov til å snakke om sin favorittbok. Og hvilken var det igjen? Ja, det var Albert og den hemmelige Skybert. Hvem er Skybert egentlig? Din hemmelige venn? Ja, men det finnes jo ikke. Se opp. Hva mener du? Jeg ser ingenting. Ser dere noe? Vel, det er ikke så farlig. Vil du, jeg skal snakke om hvem, hva boka handler om? Ah, ok. Ja. Så boka handler om at Albert og Skybert, de leker sammen. Og så med et uhell så klarer de å rote bort pipa til faren til Albert. Det var litt dumt, eller? Ja. Men, heldigvis... Hva er det? Ah, ja. Jeg skal ikke røpe noe ifølge Albert, så... Ja, dere får lese boka da, hvis dere har lyst til å finne ut av hva som skjedde. Ja, veldig dumt å rote bort den pipa da, men ja. Men det var egentlig alt fra meg og Albert, så du får vinke og si ha det, Albert. Ha det!